Allez, pour YouTube. Ok. Hi, salut guys, welcome to my. Det var min kam. I dag har vi med Sander. Ok, da må vi. Skal vi kjøre i gamet? Er råkult. Som dere ser er jeg er han. Tantralalalalalalala. Oui. Døde du? Så vi kommer tilbake til vår kall. Ok. I dag. Ok. Det Sander. Sander. Jeg skal stupe i bassenget mitt. Ok, jeg går ut på stranda. Ikke lås meg inne. Jeg låser. Jeg er inne. Jeg svømmer som en fisk. Heia. Ja vel. Folkens, vi har laget et hus som er ganske fint. Men da skal vi ikke lage hus. Vi skal nemlig lage en hule. En kjeller. Ok. Ja, en kjeller. Jeg må lage en spade. Det var litt tøtt. Ok, har den stekt ferdig? Der. Hvilket huset? Hey, crafting table. Sted. Noe sted? Var det noe? Har jeg selv ikke crap table? Ok. Da må jeg legge noe opp. Ikke den. Ok. Den. Og den. Ok. Sånn. Sander. Det der er noe som kaster ned en leke ned. Altså. Sånn. Gamey. Som dere ser, vi spiller på data. Ja, men jeg spiller på data. Jeg spiller på dataen min. Ok. Sånn. Vi er på kreativ. Nei! Hva som skjer? Ok, der. Nå er vi på kreativ. Ok. Jeg tar med et iron. Diamond chest blade.
Diamond helmet, diamond bukse og diamond boots. Og en elytra. En diamantpickaxe. Det var, nei, piler og pila bue. Ok, kanskje det, jeg tror det var alt. Vi skal lage et hus. Kom, vi går der. Mye renere. Å, en angel man bee. Haha. Pam! Bra. Skal vi bo her, eller skal vi bygge et hus? Vi skal bygge et hus rett ved her! Ok, da bygger vi det... her! Her! Her er fint. Og fint her. Yes. Jeg kan sette det der inne i inventoren min. Blader. Blader. Ta litt det. Det er parkour. Sånn. Åh, filleren. En gang til. Jeg går til også det. En blomst. Jeg har masse, jeg har blomst. Det er blomst. Ok. Hei, Angel Man. Hva tjener du? Så mye vet du for en emerald. Ok. Hva, din dumme bær? Kaktus. Jeg defter en villager. Sånn kan man plassere det vel. Oh! Ja, jeg tok en kaktus et eller annet sted, og så datt alt sandet ned på vannet. Hvis jeg setter en kaktus der. Det går ikke det. Da skal vi fortsette på huset. Begynne med huset med en tre. Det er en liten ravir. Møbler. Seng. Åh, hva skal jeg lage huset av? Jeg skal i hvert fall ta kiste. Om. Da vet jeg at crafting table er viktig. Ok. Diamant. Kan jeg ta hvor det enda er? Der er det. Coal. To diamanter stack. Fossil. Jeg holder et fossil. Jeg holder et fossil. Sander, jeg holder et fossil. Folkens. Jeg bak deg.
Kom. Vi skal lage huset, folkens. Ok, og her. Jeg lager det av... Jeg går og samler litt av. Ta, tre kan jeg ta. Den, den der tre. Det tre. Den skal være gulvet. Her skal jeg... Sånn. Så. Oi. Du skal ikke være der. Der skal du være. Nei, jeg tar det som gulv. Pappa. Hva er det? Ok, folkens, nå lager jeg et hus. Som... Hva er det for noe? Det er noe. Det er vel litt... Ok. Hva er det du driver med, pappa? Ja. Sander? Ja? Kommer du inn? Ok. Er du inne nå? Ja. Det så jeg. Hei, Sander. Jeg er snart ferdig med gulvet, Sander. Hvor skal døra være? Det har jeg glemt. Der. Okay. Skal vi ha to dører? Hæ? Skal vi ha to dører? Ja. Ok. Du. Ok. Skal jeg denne som tok, eller? Vi skal ikke ha dem. Vi skal ha dem. Dem er liksom sånn. Så må jeg ha glass. Sort. Der. Oi, jeg fikk litt diamond. Hæ? Jeg fikk diamond. Hvilke beines? Fikk du et bein? Fikk du et bein? Nei. Ok. Siden da burde jeg lurt det. Jeg har en stakk. Jeg har to stakker. Din tullete fyr. Nå begynner sola å gå ned, og så. Vi må svinge.
Ja, segland. Där, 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 där. Jag håller rätt fossil i skjul i hamna. Så. Jag går och skaffar lite mer diamond. Okej. Är du snart tillbaka, Sandy? Ja. Okej. Bitbox. Nej, inte där. Jag ser det en tag in din, Sandy. Hva er det du lader opp til? Jeg lader opp til han. Ja, ok. Vi skal vel slåss mot noen? Hva sa du? Vi skal nok slåss med noen. Ja, det skal vi. Ja. Det er litt lenge til. Ja. Først. Ok. Søk. Der, den kan jeg ta. Nå er det bare tak igjen. Ja. Hva sa du? Hallo? Hallo? Ok. Jeg lager et tak. Ok. Der ja. Folkens, nå driver jeg og bygger et tak. Av ender... Noe ender i. End. I det end. Pipe. Skal du ha det? Nei. Jeg skal ikke ha den om. Skal jeg gå i rød og blå verden etterpå? Sånn. Bare, bare tak, bare, nei, bare døra. Igjen. Da skal jeg ta den. Døra. Det er veldig stort.
Vet du hva mer hotellet? Ok. Vart? Vi trenger jo et hotell også. Hæ? Vi trenger jo et hotell også. Ja, vi trenger det, ja. For å skaffe oss penger. Ja. Penger er viktig. Det er ikke så viktig det. Det skal liksom for... Det skal være en liten sengeplass. Plass. Så man kan ligge ute? Ja. Det er en solestol. Stol. Ja. Ja, det er det. Ja, jeg lever. Komme ned fra taket. Jeg går og stikker litt. Jeg dreper deg. Var det en sau der borte? Vil du smuke litt? Aha! Var det bra? Ja. Jeg dreper sauer, hever. Vi må jo ha litt mat da. Ja, det er det jeg samler. Jo. Der er det ikke vann. Jeg sulter. Sulter du? Ja, ja. Var det hyggelig? Sulter fortsatt litt. Bra, bra. Takk. Vær så god. Ja, men det der er... Åh, ja! Jeg har pickaxe. Nå skal jeg stikke litt. Der. Da stikker jeg. Åh, flaggemus! Flaggemus? Ja, ja. Ok. Nå tar jeg deg.
Jeg tar det flakkemus. Jeg bare la stikke. Hvor er du? En grotte. En grotte. Hvor er den? Her. Hæ? Jeg kommer tilbake nå. Jeg er trøtt. Du er vel ikke trøtt på ekte? På ekte. På Minecraft. Ja. Jeg går og legger meg. Ah, får du? Men nå fungerer det. Gå på do.